Det är möjligheter för alla att ta emot Jesus. Vi har bott här uppe en del år, så vi är gott känt här uppe. Och vi är väldigt glada för att Jesus, han döde för alla. Aposteln Peter, han säger då, det är inte gitt bland människor något annat namn med vilket vi kan eller ska bli frälst än vid Jesu namn. Vi har inte något emot Muhammed, Buddha, Hare Krishna. Det var människor som levde sina liv här på denna jorda. Men Jesus är unik. Fordi Bibeln talar om att han kom i tidens fylde. När tiden var inne så blev Jesus född in i denna världen. Och Jesu gärning i denna världen, det var egentligen på en måte negativ ladet. Fordi Jesus kom for å dø. Vi er kommet inn i den verden. Vi ønsker man at slekten skal gå videre, stifte familie, få jobb, på en måte lykkes i dette livet. Vi ønsker liksom å få noe ut av dette livet. Vi mennesker har man dette inne med oppholdsdriften. Vi ønsker å leve. Og vi har behov for mange ting. Og vi har drifter som er gudgitte. Forplantningsdriften, og så videre. Vi har behov for mat. Vi har behov også for tak over hodet. For å sove og leve trygt og godt, og så videre. Vi mennesker er ganske så like. Vi ønsker noe ut av livet, helst mest mulig på en måte. Men Jesus, han kom for å gjøre ende for djevelen og hans gjerninger, står det. Hvordan skulle Jesus gjøre ende på djevelen og hans gjerninger? Jo, det var for å tilfredsstille på en måte Gud, for det var slik med oss mennesker. At da har vi brytt ett av Guds lov, så har vi brytt alle Guds lovbud, for det er den samme Gud som har sagt at du skal ikke stjele. Det er den samme Gud som har sagt at du ikke skal begjære din nestes eiendom. Det er den samme Gud som har sagt at du ikke skal murde, og du skal ikke drive hor, og så videre. Vi vet man at vi mennesker, vi alle kommer til kort her overfor Guds bud. Men ikke med Jesus. Jesus, han oppfylte loven til punkt og prikke. Ikke bare at han oppfylte loven, men også hele Jesu vesen, hele Jesu personlighet, var så intakt med Guds vilje, at Jesus selv sier det, at han, for han var det Guds mat, det var så mat å gjøre Guds vilje. Jesus var så ett med faderens vilje, at han var rett og slett faderens vilje. Fordi at Jesus viste oss hvem faderen var av vesen, natur og av vilje. Men hvordan behandlet menneskene Jesus? Jo, når tiden var inne etter Jesus hadde levd på denne jorda, perfekt, fullkomment, oppfylt Guds lov etter 33,5 år. Så ble Jesus mistrodd, han ble hånet, og så videre. Til slutten så vet vi, kan man i trosbekjennelsen, at Pontius Pilatus var med og dømte han på en måte til døden med romerne. Korsfestet han. Men midt oppi det hele, så var dette Guds vilje for at Jesus skulle sonet synden vår. Betale gjelden. Halleluja. Og det er det som er det store, at Jesus, han døde for mine og dine synder på Golgata på korset.
Han står også i Guds ord at han avvæpnet maktene og myndighetene. Han stilte dem åpenlyst i skue i det han viste seg som seiersherre over dem på korset. På korsets tre. Så ved Jesu død så brøt han forbannelsen som var over alle oss menneskers liv. Fordi at da Adam og Eva syndet, og når Adam og Eva syndet, så syndet vi alle mennesker med Adam og Eva. Men Jesus, han var fullkommen. Jesus, han sto opp igjen, og han lever i dag, slik at det du og jeg, og vi alle kan få kontakt med han. Og når vi får kontakt med Jesus, så får vi kontakt med Gud. For skriftens ord sier at det er en Gud og en mellommann mellom Gud og menneske. Mennesket Jesus Kristus som ga sitt liv som en løsepenge for oss alle. Det er en bro over, hva skal jeg si, over til Gud, Jesus. Og det er kun en bro som holder. Vi vet man det at det er broer som faller ned fra tid til annen. Og egentlig er det sånn med Buddha, med Muhammed, med Herre Krishna. Det er broer som ikke er trygge å gå på, fordi at de er ikke sikret. Det er kun en bro, det er kun et menneske som er en sikker bro over til Gud for å få kontakt med Gud. Det er Jesus. Derfor sier skriften så veldig klart at hver den som påkaller Jesu navn skal bli frelst. Vil du ha med Gud å gjøre? Det er muligheter for deg. Det er Jesus. Å påkalle Jesu navn, så enkelt er det. Er det så enkelt? Det er en historie med en gammel dame som har vært troende hele livet sitt. Så skulle hun avslutte livet sitt. Hun lå på det siste. Så kom hun i anfektelse. Hun var usikker på om dette holdt. Så kom en lekmannsforkynner på besøk til henne. Og hun skrek opp og spurte han: hva skal jeg gjøre? Og han heter Per. Du skal gjøre en ting, sa han. Det er egentlig ingenting, fordi at Jesus har gjort alt for deg. Ja. Det er det som er så underbart med frelsen i Kristus Jesus. At Gud ga sin lov egentlig for en ting. Det er for å vise at vi mennesker, alle som igjen, kommer til kort. Derfor må vi komme til Jesus og komme til Gud som egen, som en fattig synder som ikke strekker til. Det er når du klarer å innse det, at du ikke strekker til, det er da virkelig du har muligheter. Det er slik med oss alle mennesker, vi strekker ikke til. Vi kommer til kort. Vi blir hissige når vi ikke skulle blitt hissige. Vi baktaler andre når vi ikke skulle baktalt noen. Vi tilegner oss ting som vi ikke har rettmessig krav på. Vi er rett og slett en fallen slekt. Vi er en fallende menneske som ikke har noen muligheter. Derfor sier skriften at vi alle har syndet og fattet Guds ære. Vi har et konkursbo alle sammen. Og da vi ser at vi er et konkursbo, det er da Gud kan nå til å bygge noe nytt opp. Derfor min anbefaling, det er at du kommer til Gud i Jesu navn og ber en stille bønn. Ja, du kan be høyt også. Det er fullt tillatt å be høyt. Man trenger ikke be en stille bønn heller. Hvis du har behov for å be høyt, det er helt all right. Det viktige er
at du kommer til Gud i Jesu navn, og på grunn av det verk som Jesus gjorde på Golgata, der han døde og sto opp igjen. Jeg har vært nede i Jerusalem flere ganger, og har enda ikke sett noe lik, og har ikke sett noen død person. Vi vet man det at Buddha, han døde en plass i India, og det er en tann for Buddha som er fra Sri Lanka, som millioner vært å reise for, kanskje se denne tanna. Og Muhammed, han ligger der i Mekka, under en moské. Han ligger død og begravet. Men Jesus, han har stått opp igjen. Grava til Jesus nede i Jerusalem, den er tom. Den er ikke noen steder å finne Jesus, for han er i himmelen, sitter ved Faderens høyre hånd, at han døde og sto opp igjen, og han døde for oss, for, som en renselse for våre synder. Halleluja! Tenk, Jesus er stått opp igjen. Er det ikke et herlig budskap? Jesus er ikke lenger på korset. Jesus er ikke lenger i grava. Han stod opp igjen, og den samme kraften som viser seg på Jesus når han stod opp igjen, den er i dag en realitet. Halleluja! Du kan få lov til å oppleve denne kraften, denne forandringen. Og det er da skal den samme kraften komme løftes opp til himmelen, som skal være sammen med Jesus for alltid. Bibelen taler om at den som har tatt mot Jesus, han skal få lov til å feire lammets bryllup i 7 år, mens trengseltiden går over denne jorda. Jorda skal møte en forferdelig trengsel, som er så ille. Jesus sier det selv i sitt eget ord, at hadde ikke de dager blitt forkortet, så hadde intet menneske overlevd. Menneskene står for store utfordringer. Menneskene har egentlig ikke noen gyllene tider å møte i bunn og grunn. Det er kun for den som har tatt imot Jesus som har gyllene tider. Faktisk så er det kun et folk som har fremtid. Det er det folket som knytter seg til Jesus. For det er kun han som kan gi liv og liv i overflod. Og profeten Jeremia sier det selv, at Gud har tanker om oss mennesker. Og det er tanker på fremtid og håp. Og det håpet det finnes kun i en person. Og den personen heter Jesus Kristus. Jeg er ikke for å presentere meg selv, Jan Kåre. Jeg er ikke for å presentere andre her på noen som helst måte. For kun å presentere en person. Det er Jesus Kristus. Det er kun Jesus som kan bringe deg videre i livet. Du kan anstrenge deg. Du kan få millioner på konto. Du kan bygge et hus med svømmebasseng og you name it. Det frelser deg ikke. Det tilfredsstiller deg ikke. Jo, det er mye bra vi mennesker på en måte kan vi klare å oppnå. Men det frelser ikke deg. Det tilfredsstiller ikke deg heller. Jesus sier det selv, at den som kommer til meg, han skal ingenlunde hungre, og skal ingenlunde tørste. Det er kun gjennom Jesus du kan få oppleve at tørsten din blir tilfredsstilt. Det er kun gjennom Jesus du blir frelst. Og du kan også komme til Jesus med det som er vanskelig i livet ditt. Har du sykdom? Har du vanskeligheter? Det er en som kan hjelpe deg. Hans navn er Jesus Kristus. Derfor anbefaler jeg Jesus. Har du ikke noe annet på siden av? Nei, jeg har ikke noe annet på siden av. Det er kun Jesus som kan frelse. Navnet over alle andre navn er Jesus, synger vi en sang. Halleluja. Navnet over alle andre navn er Jesus. Og apostel Paulus taler også om dette. At det er et navn som er over alle andre navn, det er Jesus Kristus. Jesus, han fornedret seg selv, ble lydig inntil døden, korsets død. Men Gud reiste han opp på den tredje dag,
Derfor har alle fått et navn som er over andre navn. Halleluja! Det er det som er det store. Kom til Gud. Kom til Jesus. Og påkall Jesus. Så skal du få oppleve frelse. Du skal få oppleve salighet. Du skal få oppleve glede. Og bli berget for tid og evighet. Amen.